Jeg valgte barnevern for å kunne ha en litt utfordrende jobb. En jobb som ikke går av markedet, og for å kunne hjelpe til i samfunnet og jobbe med barn. Jeg valgte å søke sykepleien, for jeg er veldig opptatt av mennesker i ulike situasjoner og relasjoner til disse menneskene. Opptatt av klinisk faglig kunnskap og det å behandle folk med verdighet. Dersom du ønsker å jobbe med omsorg og teknologi, så er radiografstudiet noe for deg. Radiografene har en stor og viktig rolle i helsefaget, og det er ingen andre yrkesgrupper som kan det vi kan. Osteoroptometri, det passer for deg som har lyst til å jobbe innen helse, og som er interessert i både brillemote, men også øyehelse. På vernepleierstudiet så får vi den medisinske faglige kompetansen, samtidig som vi får den sosialfaglige kompetansen, og da kan vi være med på å se hele mennesket.